Jeg heter Maj-Britt Rugli. Jeg jobber ved Regionalt kunnskapssenter for barn og unge i Midt-Norge. Jeg er professor i pedagogikk, og jeg er veldig opptatt av de yngste barna sin tilvenning til barnehagen. Nå vil jeg forsøke å komme med noen få tips til dere som er foreldre til ettåringer. Jeg vil råde dere til å ta med barnet i barnehagen på forhånd. Det beste er jo selvfølgelig hvis barnehagen inviterer dere til å komme på forhånd, men hvis de nå ikke skulle gjøre det, så ta kontakt og si at dere gjerne vil komme på besøk. Dere kan også dra på besøk i barnehagen på ettermiddagen, for på den måten så vil barnet vende seg til de nye omgivelsene gradvis, uten at det merker at det holder på å bli tilvendt til barnehage. Når dere skal begynne med selve oppstarten, så sett av god tid til tilvenninga. For det er ikke godt å vite på forhånd hvor mange dager akkurat deres barn trenger for å bli trygg og gjøre seg kjent med barnehagen. Og det er veldig viktig at dere er til stede sammen med barnet lenge nok til at barnet slår seg til ro og har greid å gjøre seg kjent med de ansatte. Så når dere er i barnehagen sammen med barnet de første dagene, så er deres rolle å være en trygg base for barnets utforsking av barnehagen. Da bør dere være trygg, og dere bør være positiv, fordi at barnet vil også lese kroppsspråket deres. Så er dere engstelig i forhold til hvordan dette kommer til å gå, så vil nok barnet merke det, og da vil tilvenningen gå langt vanskeligere. Så hvis dere kjenner at dere begynner å bli urolig, så snakk med personalet og prøv å få hjelp av dem til å falle til ro, sånn at dere kan formidle trygghet til eget barn. Hjelp de ansatte med å bli kjent med deres barn. Det er dere som kjenner barnet, og de ansatte trenger å bli kjent. Så oversett barnet deres til de ansatte. Fortell hva betyr de ulike uttrykkene, hva betyr de ulike lydene, hva liker barnet å gjøre, hvordan er barnet vant til å bli trøstet. Altså alle de små tingene som gjør at de ansatte lettere og raskere blir kjent med barnet, vil hjelpe til i tilvenningsperioden. Og her har dere en kjempeviktig rolle i den forbindelse. Støtt også barnets samspill med andre barn i de første dagene i barnehagen. Barn er veldig opptatt av barn, og det å bli kjent med de andre barna kan være noe som gjør det lettere å trives i barnehagen. Dere bør også ha en god start på dagen hjemme når barn begynner i barnehage, sånn at barnet kommer til barnehagen med en god morgen bak seg. Det er også en god idé å ha kortere dager for ettåringen når det er mulig, fordi at små barn kan bli sliten av å være i barnehagen. Om ettermiddagen så gi barnet av tida deres, og oppmerksomheten deres og nærværet deres. Barnet har savnet dere, og vær nå sammen med barnet. Gjerne rundt daglige aktiviteter som matlaging, måltid og husarbeid, men ta med barnet og samspill med barnet, og vær tilgjengelig for barnet de timene som er om ettermiddagen. Det er også veldig bra for ettåringen om dere har gode og forutsigbare kveldsrutiner. Og sørg for at barnet får nok søvn. Forskning viser at barn i dag kanskje får mindre søvn enn det de fikk tidligere, mens ettåringer som er i barnehage trenger sin dose med søvn for å ha energi til dagen som kommer etterpå. Vær også opptatt av å samarbeide med de ansatte. Nå har dere på en måte delt omsorg med de ansatte, og det bør være en lav terskel for at dere tar opp ting med de ansatte som dere lurer på. Snakk om barnet, snakk om barnehagen, still spørsmål, sånn at dere er i dialog og har god kontakt. Lytt også til de ansatte hvis de tar opp noe med deg. Ta dem på alvor og prøv å forstå hva er det de formidler nå om ditt barn og om barnehagen. Jeg oppfordrer også til å delta på samtaler og på foreldremøter, sånn at dere blir så best mulig kjent med barnehagen, de ansatte og ikke minst med de andre foreldrene. En god dialog og et godt samarbeid mellom dere foreldre og de ansatte, det er veldig bra for barnet, fordi at det gjør at barnet lettere slår seg til ro i barnehagen. Da blir det mange voksne som samarbeider til barnets beste, og da blir hjem og barnehage en helhet for de små barna. Da vil jeg bare ønske lykke til med en god barnehagestart for ettåringen din.